Här håller vi på att köra ut bollar som ska lastas ut med båt i Narvik. Och den ska transporteras därifrån ner till Trondheim. Guttene, de er veldig, synes det er veldig artig at det skjer ting, at det er spennende, har lyst til å prøve, så de er veldig gire. Alle sammen hopper til og ville gjøre det. Bare med på skojen.